skytebane i Øvre Troms så har publikum flyttet seg fra hovedarenaen til denne arenaen. Det finalearenaen for finalene i stang- og felthurtig. Og som dere ser, det smekkfullt. Og publikum har vært her i flere timer allerede for å sikre seg de beste plassene. Og det her altså en veldig severdig konkurranse. Det skal gå fort. Treffene skal være rene. Og det dueller mann mot mann. Vi kaller det her for Texas, men stangskytinga, Peder, har sitt navn etter en hedersmann. Ja, det er jo stangmedaljen, det er ikke noe som heter stangskyting egentlig, men det heter Oberst Stang, den legendariske forsvarsministeren og Obersten på Agersen. Så det stang. Ola Lunde, denne konkurransen her vet jeg du har gledet deg til. Ja, veldig, og jeg har på verden faktisk vunnet stangskyting en gang, så det var moro. Og dette her det tøffeste, og det nivå som her på Kvaliken i år, vi har aldri hatt et så høyt nivå. Og vi vil få se noen helt enorme resultater her. Hva kvalitetene man må ha for å være en god finaleskytter på stangskyting? Ja, du må være veldig rask, du må ha en utrolig god teknikk, spesielt på det med bytte av magasiner, og selvsagt veldig treffsikker også da. Med oss nede på arenaen så har vi Ole, og han skal få snakke med utøverne underveis. Det skal vi så definitivt sjekke denne gjengen med hederskarer. Dette her det beste som oppdrivet av norske skyttere. Og i denne korga her, også Jenny Stene, for andre år på rad i stangfinale. Hvordan det å være blant bærekarer? Det utrolig morsomt. Det her festen skjer på Elles. Hva kjennetegner en god stangskytter? Er en som treffer mye. Gode ladegrep, gode magasinskifter og greier å tåle dette trykket. Det en god stangskytter. Prøv å skildre det trykket som her for deg som ser på hjemme, Jenny. Jeg vet ikke, men jeg tror man må være her for å oppleve dette trykket. Det bare helt utrolig. Hvordan takler nervene? Jeg føler meg ikke så nervøs ennå, men jeg tror jeg bare skal prøve å kose meg. Lykke til. Tusen takk. I går så var det denne mannen med Liverpool caps og skjegg som var den store helten. Han heter Daniel Sørli og ble skytterkongen med sine 348 poeng i går. Vi skal snakke mer med han senere i denne sendingen. Men aller først skal vi se på lista over dem som skal i gang i stangfinalen. Det altså fire lag det snakk om, og de fire første som skal ut, det Oddvar Staksrud, Geir Hauge, Stian Bogard og Jesper Nilsstuan. I lag 2 får vi Svein Rikard Rogne, Rune Fekjan, Jenny Stene, Thomas Mong. Lag 3, Thomas Haugåsæter, Hans Løkkesmo, Thomas Båkøy Sunde, Roy Hogstad. Og i det fjerde laget er det Arild Røyseth, Jon Olav Ågotnes, Inge Vitås og Trond Lidje som skal delta. Og her er det altså de 8 beste resultatene som går videre og får skyte på det andre holdet. Ja, det det, og det jo en tøff kvalik å komme seg videre her. De skal ut på langhold først, da, som på 240 meter, og det en fordel for de som skyter med sauvåpne. AG3-våpne har litt grøvere siktemidler, og det ikke så lett å treffe på det lange, vanskelige målet der. Men den som har truffet rett, det publikummerne. Dem det mange av, og Emil har fått gleden av å henge med dem. Jeg har tatt turen midt opp i Folkehavet her og funnet faren til Jenny Stene, Terje. Hvordan det nærmene dine da? Nei, litt roligere i år enn jeg var i fjor. For i fjor så var Jenny med, den første kvinnen som var med. Hvordan var det? Det var hardt. Veldig hardt. Det noe av det største jeg har opplevd på som foreldre på en skytebane i hvert fall. Nå både Jenny og du en erfaring rikere. Hvordan tror du det blir i år? Nei, hun har fått trent mye mindre. Hun driver med litt NSF-skyting og sånn, så det har blitt mye reising til utlandet. Men hun rolig. Ja. Lykke til. Takk skal du ha. Holdet da på 240, det der vi starter. Vi starter også på det lengste holdet, 240 meter. Krevende. Klar fordel for sauervåpen på grunn av bedre siktemidler og bedre presisjon.
Det første laget er på vei inn. Det er altså Oddvar Staksrud, Geir Hauge, Stian Bogard og Jesper Nilsrud. Det er jo en voldsom aldersspredning på disse her, Ola. Nilsrud på 17, det er Oddvar Staksrud på 66. Det sier ganske mye om skyttsporten. Ja, det gjør det. Det viser mangfold. Og legg meg til Oddvar Staksrud. Han skytter altså den gamle Krag Jørgens våpen som var brukt frem til 1990. Det var DFS sitt våpen. Denne kragen her er vel antagelig fra kassa. Den er vel sikkert fra 1880, kanskje. Det er sikkert en steirkasse. Det var de beste. Hei, Jørgen er klare. Må minne om det, altså. De åtte beste av de 16 som skal skyte går videre til Kortholm. Og så pleier vi ofte å snakke om kampen mellom AG3 og Sauer, Ola. Og da er det jo spennende at vi får et tredje våpen inn også. Ja, da, det er det vi har Krag Jørgens her, da. Oddvar Staksrud vant jo stangskytingen fra tilbake i 1983 og har vært i en rekke finaler. Og her ligger Geir Hauge fra Mælum skyttelag. Har jo også vunnet i stangen. Her Stian Bogard lå på sin 13. I kongelaget i går, og kvalifiserte seg altså til stangfinalen. Jesper Nilsrud fra Raunes. Det her altså de fire som hadde færrest treff i kvalifiseringen. Ja, de to første, altså Staksrud og Hauge, hadde 25 treff, mens Bogard og Nilsrud hadde 24 treff. Og her begynner Nilsrud og Hauge begynner med treff. Nilsrud har tre treff allerede, det er sterkt. Ja, Nilsrud skytter høyt og oppe til høyre der, men det er, ja. Nei, fem skudd i hvert fall å si det her. Hauge har fem treff, det er flest allerede. Seks treff på Hauge. Hauge har en bom på det første seks da, men Hauge er den beste akkurat nå. Skytter jevnt bra. Åtte treff på Hauge, ni der. Flest alle, det er fire sekunder igjen, 11. To treff på Hauge, og der kommer sjansen, og 13 treff på Geir Hauge. Det er klart best av de fire i dette laget. De fire i lag 2, de gjør seg klare, og her får vi også den første som skyter med AG3. Det er ikke denne karen, for han skyter med Sauer, ser vi, og øver på ladegrep, Ola. Ja, det er Rune Fekjan som har vunnet stangskytinga tidligere, som vi har i bildet akkurat nå. Så legger merke til teknikken her, altså han trekker av med langfingeren. Det er ikke som vanlig skyting, og dette har Rune Fekjan gjort mange ganger. Vant til stangfinalen i 2010 på Elverum. Og her da Jenny Stene fra Haga skyttelag. Hun er en meget god stangskytter, var første kvinne til å komme til en finale i fjor, og kvalifiserte seg til finalen også i år. Det er godt gjort, og her ligger Thomas Mang. Ja, han ser vi da skytter med en såkalt AG3-våpen. Hvis vi ser den runde ringen der, så ser vi en sånn pigg som står opp der. Det er en stolpekorn, bruker de da foran der, til den mye grøvere siktemiddel. Klar, kommer om 10 sekunder. Så er jo reglene sånn at hvis du skyter med AG3, da må du ha på deg militæruniform. Ja. Og ha akkurat samme magasinbytt, maks 5 skudd i hvert magasin, som sauerskyttere har. Klar. Der Hauge vil det. Inn. Her skyttes det. Jenny Stene har en treff på allerede. Hun har et lite forsprang på de andre, og ikke fått noen bok med noe heller, Jenny. Nei, det blir bra her, Jenny. 5 treff da. Det bør helst ha 6 direkte her, og så kommer magasinbytte, og det er tidlig. Hun skyter godt i dette gangen her. Rune Fekjan har fått en bok. Jenny Stene har 9 treff. 10 ja. Treff på Jenny Stene. Ja, litt høyt her, men det er bra igjen. Ja, 5 sekunder igjen. 11, 12. Ja, kanskje det er 14 da. 14 på Jenny Stene. 15, det er soleklart best så langt av Jenny Stene, som virkelig imponerer her. Det er vel en svar i bildet. Han er veldig fornøyd. Det skulle bare mangle. Det er en kjempeprestasjon det Jenny gjør her nå. Ja, 15 treff på kortholdet. Det er sterkt. Langholder. Ja, legg merke til landeteknikken her. Veldig bra magasinskift, og se på den flotte håndledsbevegelsen der på landeteknikken. Skyteekspert Ola Lunde omtaler dette som en kjempeprestasjon. Jeg er veldig fornøyd med dette. Hva gjorde du rett nå? Jeg stresset ikke. Pappa sa jeg skal sikte og bruke tida, selv om det ikke er så lang tid. Hvordan jobber du med å takle spenninga? Jeg tror jeg bare koser meg. Det er så gøy. De store gutta skal slite, Ola Lunde, og en av de virkelig store gutta, han kommer i det laget her. Det er jo Thomas Høgåsæter, fjorårsvinneren fra Raunes.
Ja, og han har vært suverent best av bunnlig, vant til Norgeskuppen I stangskytting I år, og holder et enormt nivå. Kapabel til å skyte 21 skudd. Han har nærmest revolusjonert det med å skyte med server. Han har, ser du magasinet han har line opp der nå? Og egen boks han har satt opp. Se på det håndledsbevegelsen der. Fantastisk teknikk. Hans Jeløkkesmo fra Budal skyttelag hadde like mange treff som Høgåsetter I kvalifiseringen. Han I sin andre stangfinale, var det I 2012 da, hvor han hadde 20 treff, det ble noe 11. Thomas Bakøy, Sunde fra Rissa skyttelag, 21 år gammel, og også I sin andre stangfinale, han deltok også I fjor. Og så da Roy Håkstad fra Laksjævdal I finalen nå, både I felthurti og I stang, og hans femte stang. Ja, han jo for Norges totalt beste hurtigskytter på stang femthurti. Skyttes altså da. Oi, her står det. Ja, det rimes I Nord-Norge også. Klar kommer om 10 sekunder fra nå. Han handler vel om felthurti senere I dag. Han har 4 seire. Jeg kan bli historisk med som første mann med 5 felthurti-titler senere I dag. Kan han Roy Håkstad. Klar. Ta så våpen opp og klar. Der I gang, og det god skytting på de fleste fra starten av, så det Høgåsetter, ser vi allerede opp til 5. Å, bom på siste der, det... Ja, tåler du deg da, Thomas? Nå kusser Høyreøy, skytter også bra. Ja, det telles opp til slutt her, Thomas Høgåsetter har 9 treffer, og Håkstad har 8-9 på Håkstad og Løkkesmo. 5 sekunder igjen. Det skytes meget godt I dette laget her også. Høgåsetter blir stående på 14, og Løkkesmo på 13. Det var mye bombing på slutten på Håkstad. Ja, det ble litt mange bom på Høgåsetter her. Det var ikke grobom, men det enormt trøkk her å skyte denne stangfinalen. Ja, se igjen I stedet så det rister på hodet. Du kan nesten ikke tro den ser at den leder foreløpig. Og før vi skal I gang med det siste laget, så det altså Jenny Stene I tet med sine 15 treff. Thomas Høgåsetter like bak med 14, og så har Geir Hauge og Hans Løkkesmo 13 treff. Nei, det ikke noen smågutter som skal ut til det siste laget her, Ola. Aril Røyseth, som fikk flest treff I kvalifiseringen. Han velger å skyte med AG3 I denne øvelsen her. Vi vant til å se han med Sauer på banen. Ja, det det. Han har deltatt på det militære Norgesmesterskapet som går akkurat den første gang på landslagsscenen. Og han jo veldig imponerende. Han skjøter 31 treff da. Jo en fantastisk god skytter. Dobbelt skytteprins også. Og har jo vært I 4 stangfinaler. Den karen her, Jon Olav Ågånes fra Sarutor Skyttelag, han har vunnet 4 stangfinaler, 3 på rad I 99, 2000 og 2001 blant annet. Og Inge Vitås fra Sauerad, 29 treff I kvalifiseringen. Ja, også en meget god stangskytter, 4 ganger har vært I finalen. Og så her da, Trond Glidje fra HV08 Agder og Rogaland. Også en gjenganger. Ja da, tapt jo omskyting siste år da, mot Høgåsetter. To stangserie. Publikum spente og følger nøye med. Standplassleder kjører kommandoer, og Ågotnes han fokusert. Klar kommer om 10 sekunder fra nå. Det skikkelig press her, altså. Skikkelig høy puls på gutta foran her. De har jo lagt merke til at Jenny Stena har satt en skikkelig stand der. Hva kan gutta få til her? I gang! Og det skytes godt her, veldig jevnt på de tre I teten. Trond Glidje litt bak. Ja, se på Røyseth. Vitås har 6 treff allerede. Vitås 7, Røyseth 7. Og Vitås 10. Ja, Glidje litt ut av den. 10 treff på alle de tre andre. Meget sterk skytting. Og her får vi stand, så det blir stående på 14 for Ågotnes. Og Vitås med Sari Røyseth får 13. Og dermed så det Jenny Stene som leder I det vi skal inn på kortholdet. Ja,
det var jo veldig bra skyting av gutta her, men det utrolig for moro da, at det en at Jenny skal være den som skal avgjøre den som vinner skytingen, og her ser vi også godt ned. Da legger merke til disse fantastiske lallgrepene han har. Ja, vi får se. Han skal i hvert fall i gang med det andre holdet snart. Han har ett poeng å ta igjen på Jenny Stene, som ligger øverst. Hun har 15 treff. Så har da Haugåsæter og Godtnes og Vitås 14. Og Hauge, Løkkesmo og Røyseth har 13. Hvordan kan vi oppsummere denne første holdet? Det er gøy når det er jente i tet. Altså, det jo fantastisk. Jenny Stene leverer jo skyhøyt der, da. Det jo... Hun var jo den første kvinnen i stangfinalen i fjor, og kan jo bli den første kvinnelige stangmesteren, og det hadde jo vært stort hvis hun hadde vært med på. Ja, jeg mektig imponert over Jenny Stene da gjør, og vi har tatt veldig høyt nivå på finalen her, og det blir spennende å se hva Jenny klarer på kortholdet, for der får hun tøff konkurranse på noen av de AG3-skyttere, og Haugåsæter, som også utrolig kjapt der. Og det da en såkalt månfigur, avstand 140 meter, en figur som har en bredde på 25 cm og en høyde på 30, og så har den skutt ferdig da det langholdet på 240 meter, og det var der Jenny Stene skjøt så fantastisk, hele 15 treff da. Og nå skal det avgjøres, og nå skyter det da 1 og 1. Ja, nå er det 1 og 1. Så Martes er enda tøffere enn det har Arne med lov fire fremme der, og de får jo da Jenny helt til slutt her nå da. Nå de fire som har dårlig resultat, de er i gang her nå først. Ja, med skikkelig god skytting så er det absolutt mulig å kjempe om medalje. Spent Jenny Stene. Ser du at du har en sånn rindemerke på Ulegasi? Det vel en hilsen til Nils Bert Rinde som ikke får være med i år da, på grunn av diverse sykdom som han har plaget av. Så får han ille, og da begynner han under Fekjan og treffer godt til å begynne med. Litt dårlig lavgrep der på tredje, men... Ja, fem treff, og så bytter han magasin. Ja, da, fint. Bra magasinbytte. Tett og fint, han flott. Det flyter veldig da på Rune Fekjan nå. Ja, det her sterk skyting. Ja, fullt to magasiner, truffet på alle skuddene. 14-13 nå. Og det jo rett og slett fantastisk. Ja, meget bra skyting av Rune Fekjan. Han hadde færre treff av de som kom videre. Men her legger han seg på 15 treff. 27 totalt, og det sterk skyting av skytteren fra Jonas Skytterlag. Treff Geir Hauge også. Har han vist tidligere i år. Han begynner bra her og får en treff veldig lavt her, og så er den utenfor også på Hauge, så byttes det magasin. Kanskje er dette litt i svakste laget. Og ny bom, da tror jeg det blir vanskelig. Det tror jeg ikke er en sjans når han ser kanskje at han dropper ut litt, men setter på et voldsomt tempo, litt kludrette med magasinskiftet. Da er det tempo som kan avgjøre en annen fordel. 25 treff nå, 26. Så det blir stående der for Geir Hauge, og dermed er det fortsatt Rune Fekjan fra Jonas som leder. Han skyter meget kjapt og godt hans løkken. Hver gang han begynner bra. Ja, skyter tett og fint her da, litt høy samling. Ja, det var flott åpning og bra magasinskytte. Litt større beveget til ladegrepet på våpen enn de andre her, men dette flyter jo fantastisk. Ja, veldig bra. Kun treff så langt for hans Løkkesmo. Og der får han en bom. Men det skal fortsatt være mulig dette her. Ja da, der har han allerede 27, 28, så får han en stans, men rekker ikke å ta det siste skuddet. 28-treff blir det på hans Løkkesmo, som dermed står, eller overtar ledelsen så langt. Meget god skytting av 35-åringen. Hans Løkkesmo, hvordan var dette? Nei, det var bra det jeg tykte. Kjente du da du bommet? Nei, det går litt sånn inn og ut til blenken, så det er vanskelig å åtte om det. Så det var ned i venstrekanten på i sektet, i hvert fall. Man kan jo slå litt begge veier. Hitler, nummer en! Her ligger Daniel Røyseth klar. Skyter med AG3, da, som eneste av de åtte som er igjen.
Det betyder att han kan avfyra skuddene lite raskare Ola. Ja, han kan det, men han har lite mer komplicerat byttemagasin, men skjøt hele 31 träff där på kvaliken så har ju absolut möjligheten här och korthållet är ju den stora fördelen för AG3-våpnet. Fantastisk skytter Aril Røyseth. Skytteprins altså i 94 og 97. Fortsatt ivrig og meget god 56. Og der den i gang. Den kan ligge helt rolig. Og fem treff på første magasin. Det blir her nå. Han skytter fantastisk Aril Røyseth. Ja, dette meget sterk skytting. 9 hold treff så langt. 22 poeng. 10. Har ett bytter igen och ska se har 3 sekunder igen har det lite fram då blir det lite utanför blinken dessvärre drar det så det blir stående på 13-26 totalt och därmed så är det fortsatt Løkkes Mo som leder inne när det sista laget ska in och skjuta bara så går gärna där Ola. Han är väl lite för unaktig då och så kanske träffar inte helt i magasinskiftet och ser på hur han skjuter där han bara kör ut det sista på sans då. Det står 4 finalister i stangskytinga, men det är Hans Løkkes Mo fra Budal som leder. Han har då 28 träff efter 15 träff på det andra hållet. De 4 sista som ska bestämma hur det här går är Thomas Høgåsæter, Inge Vitås, Jon Olav Ågotnes och Jenny Stene för ett lag Ola Lunde. Ja, detta är klart kanske ja, det är de 4 bästa stangskyttarna i Norge akkurat nu. De har ju skutt meget bra i Norgescupen på stangskytting alla dessa här och Thomas Høgåsæter vant ju den finalen. Så här vill vi få se helt fantastisk skytting nu, det är ganska trygg på. Och vi kanske att Thomas Høgåsæter vill pröva sig med att skjuta 21 skudd på korthållet. Han må nästan ska han ha chans till att vinna här. Han har jo fantastiske kvaliteter, og det er han som skal sette standarden nå. Det er han som skyter først på skive 4. 14 treff har han fra langholdet, og har ett å hente på Jenny Stene. Og han trenger 15 treff da, for å overta ledelsen så langt. Ja, ser vi han tørtrener litt her nå. Legg meg til den fantastiske ladeteknikken han har. Du ser så trekker han altså, av med langfingeren. Ustelig på stillingen. Der kommer om 10 sekunder fra nå. Han er ikke klar engang, så det var jo veldig kjapp kommando, men ja, han er klar nå. Thomas Høgåsæter altså fra Raunes skyttelag, ble stangmester og vant medaljen i fjor. Etter omskytning mot Trond Grigge. Og der er han i gang, han begynner midt i meget solid bidding av Høgåsæter. Der får han det foran og bom! Ja, det har du råd til det. Lekken ekte magasin skytter fantastisk godt. Han har en god teknikk, men der ser vi han her litt utenfor skiva her, Høgåsæter. Det ikke helt det samme standard på skytingen som i fjor. Nei, dårlig lagrep her. Trøbler veldig. Ja, det her kan faktisk ikke holde til ledelse en gang for Thomas Høgåsæter. Det ble en dårlig serie med 12 treff bare. 26 poeng totalt. Og det er han nok ikke fornøyd med, stangmesteren. Ja, Thomas Høgåsæter, hva i den graden gikk gale, men hva gikk gale? Nei, vi må jo prøve å justere litt på noen stillinger da. Vi får litt for mye advarsler, så da må vi jo prøve å finne på noe da. Da blir det ikke lettvint da, han skal prøve noen nye stillinger. Ja, du fikk advarsel etter forrige omgang. Hvorfor det? Nei, jeg har vel en litt for lav skytterstilling da, så da... Ja. Da må han jo prøve å finne på noe nytt, men det er ikke så lettvint da. Skive 3, Inge Vitås fra Sørland skytterlag 14. Treff har han etter langholdet. Han må også ha 14 for å komme likt som Løkkes Mo. 15 for å overta ledelsen alene. Ola Lunde, hvordan er det å ligge sånn? Ja, det er veldig spennende å ligge der. Altså, det er tøft, og det er banker skikkelig her nå. Han har ganske høy puls-regning med. Men er også kapabel til å skyte 16-17 treff her nå. Nummer 2 på Norgescupen totalt bare i år. Han har line opp en patron i handsken ekstra her, og begynner jo flott da. Ja, meget god skyting av Inge Vitås, så langt. Bare treff på 6 så langt. Bare fin skifthallen der, det flyter veldig fint. God teknisk skyting. Ja, bare treff så langt på Inge Vitås. 11 så langt. 25 totalt.
26. Han i ferd med å overta ledelsen her. Inge Vitas har fortsatt noen få sekunder igjen. Og totalen blir 30. Det sterk skyting av Inge Vitas. 16 treff og 30 treff totalt. Ja, da har Ågotnes og Stene fått noe å tenke på, Ola. Ja, helt klart. Se på den flotte teknikken. Fantastisk lading her. Og så tar han det siste skuddet og kaster det i, og så får en treff. Det er da som gjør at han ender på 30. Inge Vitås, her var det idrettsglede å spore. Ja, jeg var mer irritert. Åh! Jeg ville hatt den siste også. Så, ja, ja. Det blir spennende. Jeg har gjort mitt beste, så kan vi ikke gjøre noe mer enn det. Du har nå litt press på disse to ved siden av henne. Ja, jeg gjorde det, men jeg ønsker dem lykke til. Det er vanskelig å si det her for oss også, Ola Lunde, for 30 treff totalt på Inge Vitas. Ja, da må du flytte veldig godt for de to siste her. Det er ingen tvil om at Ågotnes er i gang her. Han har jo en fantastisk teknikk her, og det er avhengig av å skyte et par treff hele veien, og begynner jo flott med 6 treff da. Veldig bra. 4 ganger stangmester Jon Olav Ågotnes. Viser jo hvorfor her. Ja, helt uproblematisk så langt, og samlingen er jo fantastisk. Litt dårlig laggrepp der. 5 treff trenger han for å komme likt. Og har ikke tid igjen, og så får han en bom, og så blir han stående på 29. Treff totalt Jon Olav Ågotnes, og dermed er det Vitås eller Stene som vinner årets stangfinale. Ja, fikk en bom der da, så han ikke klarte å komme opp på samme antall treff som Inge Vitås. Ja, det var overraskende, for han skjøt jo en fantastisk samling, Ågotnes. Jon Olav Ågotnes, det ble en bom. Ja, det gjør det. Det er ganske marginalt det vi holder på med her, så det er klart at et treff til eller fra, det kan avgjøre alt. For folk som sitter hjemme og ser på dette her, merker du at du bommet? Jeg ser, nå vet jeg ikke hvor tid bommen kom da, men jeg merker jo det at det glei bedre til å begynne med enn på slutten. Så de første skuddene har satt mer i midten enn på slutten. Jeg rotet litt med siste magasinskiftet, og kanskje det stresset meg litt. Så nå ikke hører oss. Hva du tror nå? Tror du Jenny der er? Ja, det hadde vært utrolig gøy å ha fått en kvinnelig stangvinner på landstevnet, så det satser vi på nå. Ja, nå skal det avgjøres, Ola Lunde. Fristen å spørre deg om det samme. Hva tror du nå? Nei, jeg får si at jeg håper at hun lykkes, og hun skjøter jo fantastisk bra teknisk i første runden på langholdet her, og er kapabel til å klare dette her. Skyter av 16 gode skudd, så er hun jo mester. Det er klart, hun kjenner jo og trykker ganske bra her nå, og det er... Klar kommer om 10 sekunder fra nå. Ser rolig ut igjen i stedet der fra Haga skyttelag, bare 18 år gammel og er allerede i sin andre stangfinale. Hun er en fantastisk skytteblitt. Og nå skal det avgjøres. Kanskje skriver hun seg inn i historiebøkene som den første kvinnelige vinneren. Åh, skjøt før ild der. Kanskje. Jeg vil ikke spørre. Åh, se hvor tett og fint hun kommer. Ja, fantastisk skyting så langt på Jenny Stene. 6 treff. Skiftet helt glimrende. Ja, det klarer hun drilla på så mange ganger. Åh, fantastisk. Hun er så god, Jenny Stene. Hun har 10 igjen til å klare å fylle 30 treff. Hun har 30 der, og hun har fortsatt 10 igjen. Hadde sjansen der, da kom litt ut av det helt på siste skuddet. Mulig å ha det fellefeil. Ja, fantastisk gjennomført uansett da. Men dette her er vel ikke over, Ola? Nei, dette er ikke over. Du gjør noe så fryktelig spennende igjen i stedet. Ja, det må gjøre det litt spennende. Hva skjedde på slutten der? Jeg fikk et klikkskudd før det siste skuddet, så da stresset jeg litt når jeg hørte stansen. Hvordan ser du det akkurat nå? Jeg gleder meg til å skyte flere ganger. Det er gøy. Kjør på! Det skal jeg gjøre. Ja, da løper vi med faren til Terje. Det sa faren til Jenny Terje. Fordi vi trenger jo mer ammunisjon til datteren sin, for her skal det jo skytes mer. Så vi prøver jo bare å følge med fatteren Terje da, som skal inn i bilen og hente mer ammunisjon. Han fikk jo helt nøye opp på tribunnen her. Terje! Nei, det blir ikke noe spørsmål her nå, men Terje er på vei for å hente ammo.
Ja, pappa Sten er ut på en voldsom løpetur. Ja, det var voldsomt, men nå har jeg jo følt meg litt her. Nå har Jenny fått ammunisjon fra de andre, så det i orden. Jeg håper at far får igjen pusten, så han kommer tilbake inn. Men det viktigste her... Noen må hente den faren og få han tilbake på standplass. Men det viktigste her er jo at Jenny har pulsen nede og er klar til denne duellen. Hvordan vurderer du den, Peder? Nei, det er helt jævlig. Det er helt umulig å spå. Det er fantastisk morsomt at vi... er så nært en kvinnelig vinner, men også Inge Vitos selvfølgelig. Han kan like gjerne ta det ham. Gjøres klare til omskyting her, Ola Lunde. Ja, det gjør det. Skytes på et langbord da, på det lengste på 240 meter da. Det vanskeligste holdet. Ja, for inn begge to. Det blir veldig spennende å se hvordan det her kan gå. Husk igjen i stedet startet fantastisk. Ja, Jenny bomber der. Så har du fått en bom, og Inge Vitos skyter fantastisk. 6 treff på Inge Vitos. Han leverer, men han har fått en bom han også. Han kan Jenny spise seg litt innpå. Det er Inge Vitos, men da er det ikke best han. Ja, der får det bli ganske greit, men Inge Vitos han har et lite forsprang her. Så får han en bom ute til venstre. Og så er det 12 treff på Jenny Stene, og 13 på Inge Vitos. Begge skyter dårligere enn de gjorde i den første omgangen, så det sier vel litt om nerven også. Ja, det er dårlig som press der. Nå skal skytes om en stangmedalje. Så det var noe dårligere nivå. Ja, her ser vi dem da. Det er jo fantastisk teknikk på begge disse to skytterne. Her ser vi Inge kaster inn et ekstra skudd igjen. Og da er det altså sånn at Jenny Stene er den som skal skyte først. Hun har 12 treff da. Fra Langhold, Ola, hva må hun prestere her for å legge press på Vitos? Ja, hun må i hvert fall skyte minst 16 treff, og her kommer en sliten pappa tilbake, ser vi. Skytter nummer 1, sikre våpen, ikke avferdigstilling. Han har fortsatt noen meter igjen for å komme inn på snarplass her, så... Jeg tror han får med seg datterens skyting på kortholdet. Det er et voldsomt trykk akkurat nå, da. Jeg er spent på å se på hvordan hun takler dette her, Jenny Stene. Jeg synes hun taklet det veldig fint å ligge på alene så langt. Ja, det var fantastisk det ble innledd. Det var synd hun fikk det klikkskuddet. Så far Stene slo en liten prat med skyttekongen. Nå er det Jenny Stene. Alt handler om her på landskytterstedet. Klar. Nå er vi i gang. Hva skjer her da? Nei, her kan du ikke stemme. Nå har jeg feil skive. Nå skjer du feil her. Der har vi riktig skive, og 6 treff så langt. Flott åpning. Og så får du en bom. Det kan være kostbart. Du skyter jo en veldig fin samling ellers igjen i stedet. Nå må hun skyte fort. 10 treff. Er det grann til, eller? Han får, bør nok hvertfall ha 15. Ja, og får hun 15. Ja, da legger hun i hvert fall noe press på Vitos, men... Han var jo den beste på kortholdet og innledende. Han kjørte hele 16 treff der da. Men det er klart, jeg skal flytte greit for Ingo for å forklare dette her. Det er enda den, og veiten var gjennom prestert. Han skal ikke bomme mye før han er vekk. Han ser på disse lavgrepene, det er fantastisk gjort. Igjen i stene, og pust ut. Hvordan var dette? Det er utrolig morsomt å skyte, så hvorfor ikke jeg gjør den til? Hva holder det til? Hva du tror om han kan der? Inge er utrolig god, så det skal holde hardt med 15 på kortholdet nå, så han må jo bomme 2 stykker. Men jeg tror det banker under jakka hans også. Og apropos banke under jakka, har du noen gang sett far din springe fortere? Nei, jeg tror ikke det. Han sa at... Han ikke trodde det kom til å bli omskyting, fordi han mente at jeg måtte avgjøre det på første, så det er hans feil nesten da. Ja, herre, han er flink. Det er du med. Takk. Og vi skal det siste holdet i omskyting og skam. Mesterskapet i år, Inge Vitos er det 13. Og nå har 14 for å komme dit til en ny omskyting, 15 for å overta markedet. Hitte nummer 3!
Inge Vitås. Ja, Saurad skytterlag. 13 treff på langholdet. Han trenger 14 for at det skal bli likt igjen. 15 for å vinne stangtitteren alene. Klar kommer om 10 sekunder fra nå. Fantastisk bra teknisk i hele dag. Klart presset er enormt på Inge nå. Klar. Alles øyne er rettet mot han, og det er helt stille på tribunen, og han er i gang. Inge Vitås, han skyter fantastisk godt til å begynne med. Helt i sentrum. Fantastisk radioteknikk og magasinskifte da. Litt, ja, det gikk bra. Han har en særdeles solid teknikk, Inge Vitås. 10-3 så langt. Og 11, han ligger meget godt an her. Trenger bare et par til, og så er han stangmester 2016, og han er det allerede, Inge Vitås. Nei, fantastisk, Inge Vitås. Du er stangmester 2016 på landskytterstevnet i Øvre Målselv. Ja, det var imponerende skyting der, Ole. Fantastisk teknisk skyting. Legg til på dette her. Og se på Jenny Stene bak der. Hun ligger og teller treff hun også. Hun kommer helt sikkert til å få flere sjanser i stangskytting. Gratulerer med dagen, Inge Vitås. Hvordan ser du det akkurat nå? Jeg vet ikke hva jeg skal si. Prøv. Jeg offrer veldig mye for akkurat dette. Så det er moro når det går på. Hva har du offret? Mye tid, mye penger. Mye tid sammen med venner. Så det var på tide. Hvordan er det å stå her som vinner? Jeg vet ikke. Gratulerer så mye med dagen, Inge. Vi må få bort Jenny her også. Her kommer samboere, her kommer maratonmannen. Kom her, skal se. Oi, åpne den. Her har vi den. Ja, Inge Vitås, han er mester i stangskyting med sin 29 treff i omskytninga. Men som vi ser her, så var det 30 poeng likt med Jenny Stene, som gjorde at vi måtte ha en runde til for å kåre en vinner. To skyttere i hovedfeltet her. En verdig vinner til slutt. Ja, fantastisk. Sommer. Vi takker målselvingene for å gi oss et fantastisk LS. Takker dere som har sett på. Og så gleder vi oss til neste år. Da er det nye sendinger med Smelling. Boy, can you hear?